Vi står på Varaldskogen, Rally Finnskog 2016, ved Søyersjøen, helt ved målgang. Det er en stund siden det var noe grilling og piknik her ved vannkanten, men snart kommer Mats Østberg der borte. Vi er klare. Thank you.
Da var vi her da, da har vi fått Benjamin Ward og Simon Sagen tilbake på veien. Vi har fått bissen og pølser og kukklunch. Vi har fått tørka linsa på nytt igjen, for den ble jo selvfølgelig grisete. Og jeg har gjort en stor oppdagelse. For det som... skal vi se. Sånn, cirka. Søyersjøen, det var det en prikk der. Søndre, Øyersjøen. Så har vi korrigert det også. Så da har vi har hatt K1 for mye. Vi venter på K2 nå. Så får vi se om det blir like mye dramatikk nå. Og nå pratet Joachim på øret med radioen også, så jeg fikk ikke helt med meg hva han sa for noe, men det finner vi ut av. Vi er i hvert fall klare for SS4, Varaldskogen 2. Thank you.
Mm-hmm.